Småsetrene på Røros, et levende kulturhistorisk dokument som forteller om bergverksbefolkningens levemåte. Et stykke av verdensarven Røros Bergstad og sirkumferensen. Småsetrene ligger jo rett utenfor selve Bergstaden. Imellom Bergstaden og Småsetrene så ligger jo også industriområdet etter kobberverket, med de høye slegghaugene som nesten et seg innover dyrka jorda. Dette er jo viktig for meg opplevelsen av Røros som verdensarvsted, og du får disse kontrastene både med byen, du ser kirketårnet, slegghaugene og Røroskua som går på grashagene, så er dette en viktig del av opplevelsen av Røros som verdensarvsted. På 1970-tallet så var det sterke tanker om stor befolkningsvekst i Røros kommune, og det var behov for nye boligtomter. Så kommunen så på Småsetrene som et aktuelt område for å etablere en ny boligstruktur, både med boliger, skole og forretninger. Det ble etter hvert ganske kraftige lokale protester. Men jeg så jo etter hvert at det var viktig å ta vare på kulturlandskapet rundt byen. Og hele her endte jo da med at det ble vedtatt en statlig reguleringsplan, først i Norge, som da vernet Småsetrene som kulturhistorisk bevaringsområde. Formålet med reguleringsplanen er jo å ta vare på det kulturhistoriske landskapet som ligger her, gjennom da et aktivt landbruk. Når vi etablerte oss her i 2000, så ville vi fortsatt ha veldig fokus på utmarksressursene, men samtidig bruke Småsetrene aktivt i slått og bete. Her går det sau og det går ku, og dem har vi ute så lenge det er bete og værforholdene ligger til rette for det. I og med at Småsetrene da er bevart, eller skal bevares som kulturlandskap, så er det jo restriksjoner på hva du kan gjøre i forhold til dyrkamarka. Vi må jo ta hensyn til stengarder, lauer, gamle kulturminner. Etter vi har slått marka, så går vi og sler kantene langs stengardene. Vi fjerner busker og kratt som kommer opp. Sten som eventuelt kommer opp etter pløying legger vi fint tilbake i stengarden. I dag så er jo Småsetrene en viktig del av verdensarvområdet vårt. Området er jo et godt bevart kulturlandskap som forteller historier om hvordan byjordbruket fungerte på Bergstaden. Samtidig så er området i dag et viktig tur- og rekreasjonsområde for Røros-befolkningen, både sommerstid og vinter. Småsetrene er murens marker, skapt av folk og dyr med historia i sitt hjerte.